hei, og velkommen til en fin dag I Drammen. Jeg heter Thor, jeg formann I Buskerud Elsebåtklubb. Vi driver med radiostyrte båter, alt fra 3,5 kubikk opp til 35 kubikk bensin. Vi kjører løp og trener en gang I uka I Drammen. Har du en båt du har lyst til å ta med deg, så du hjertelig velkommen til å stille opp. Vi har en Facebook-side som heter Buskerud Elsebåtklubb, og vi har en nettside som heter blcbk.org. Der vil all informasjon komme ifra meg. Så jeg håper mange av dere vil ta en tur innom og kikke. Dere hjertelig velkommen alle sammen. Hva skulle du ha?